Økonominyhetene, vi får vår faste ukentlige oppdatering av Eline Wamstad på lakseaksjene. Det blir også tekniske analyser av blant annet DNB, men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve. Ja, og det har vært en kjedelig dag. Altså, Oslo Børs har vært ned hele dagen, 0,1 eller 0,2%, og det er ingenting som skjer i markedet, og det skjer ikke noe i markedet i Europa heller. Det er sånn passe ned overalt, litt rødt, uspennende. BNP-tall fra USA senere i dag, som alle går rundt og venter litt på. Ja, også, men, og det gjør det også, men det har kommet et par negative ting, og det er jo veldig negativt, de tallene som kom, og vi har snakket om det her, vi spurte gjesten vår om det for noen dager siden. Går det dårlig eller går det bra i Sør-Europa? Og jeg sa det går dårlig i Sør-Europa, og da får jeg protester hele tiden, for alt går bedre, men vi fikk jo da ledighetstallene fra Spania, hvor det viser at ledigheten, totalledigheten i Spania er på 27,2%, og for ungdom så er ledigheten på 57,2%, altså nesten 60% av ungdommene er arbeidsledige, og 27 av hele befolkningen, de går ikke bedre. Sør-Europa er en krise, så kan man si at kanskje det blir ivaretatt at det går bedre i Kina eller India eller i Norge eller Tyskland, kanskje, men det går dårlig, så det er ikke noen nye makrodriver i markedet. Nå er vi frem og tilbake, det er fredag, og det er sånn uspennende, og det driver. Men så har vi da noen tall på Oslo Børs som jeg synes var veldig spennende, og det var da DNB kom med tall. Vi har sett noen dager de siste månedene, så har plutselig DNB hoppet 3% og 4% og 2%. Vi har sagt at det var en veldig oppgang for DNB, det er ikke kommet noen tall, men hva kan det komme av? Og det kom at markedet har spekulert i om tallene i DNB, og de tallene var knallgode. Altså, DNB tjente over 4 milliarder kroner i første kvartal før skatt, og det var mye mer enn i fjor. Nå er det også litt problemer hvert å sammenligne, fordi det er en sånn nedskrivning av valutakontrakter og renteswapper og derivater og sånt, så det er komplisert. Men det som er helt sikkert er at DNB går så det griner, og at Rune Bjerke gjør en knalljobb for DNB, og i avisen får han bare juling fordi at han tappte den Roeggen-saken, og at de er i hvert fall ferdig med å heve renten. Men han kutter kostnader, driver banken, driver skikkelig depoarbeid, sørger for at kundene er såpass gode at de ikke tapper penger på dem, øker renten han skal, ikke mye, og banken tjener penger som gress. Og hvis det fortsetter sånn resten av året, så vil jo da DNB tjene 12, 13, 14 milliarder kroner etter skatt eller sånn nå, tipper jeg. Og det er jo et fantastisk resultat. Og fondsavdelingen i DNB, altså DNB Markets, tjener jo 1 milliard kroner. De har faktisk tjent mer før et kvartal, men altså tjener de 1 milliard i kvartalet, så blir det 4 milliarder kroner på aksjedelen og markedsdelen. Og det kan du sammenligne med Fondsfinans, som da jeg vokste opp, så var Fondsfinans et meglerselskap som hadde halvparten av det norske markedet. Halvparten! Nå har de nesten ingenting. De omsetter for 60 millioner kroner og taper penger. Så DNB Markets er en kjempemaskin som tjener masse penger. DNB stiller også valutakurser, eller stiller også aktivt som motpart i valutamarkedet, så det er klart de har veldig mye trening der også. Ja, men de er de største i Norge, og de har banken bak, og de kan inngå kontrakter som andre ikke kan, men jeg er bare imponert over at de gjør tingene, fordi de er store, slapper ikke av, de passer på marginene, passer på rentemarginene, passer på kostnadene, sier opp folk, flytter kontorer, gjør alt mulig rart. Og de tjener bra, og jeg er imponert over det. Og de som da bare hakker på banken hele tiden, de vet ikke hva de snakker om. Det gjelder å ha gode banker, sterke banker og en stor bank. Og så har vi Gjensidige, som også, så det er vinneren, DNB er vinneren med en oppgang på 5% i dag, det er en knallhopp. Og så har vi taperen, det er jo Gjensidige, for det er litt volym da, det er noen mindre småselskaper også, men Gjensidige er ned 8%, og det skyldes to ting, det er først ekstra utbytte, hvis jeg ikke tar helt feil. Og så har de nedskrevet da aksjen sin som de eier i Storebrand, de eier en fjerdedel av Storebrand, og de er nedskrevet med 611 millioner kroner. Og det ser litt skummelt ut, men altså stort sett så gjør Gjensidige kjempebra, så at Gjensidige skulle være taperen i dag, de er taperen, men korrigerer de, er vi også ned hvis vi korrigerer, for ta bort utbyttedelen, så er vi også litt ned, tenker jeg. Og så, Telenor er jo ned 2,5%, og det synes jeg er rart, vi har sett overfladisk på tallene, og de gjør det gode. Ja, kjempegodt av. Ja, men det er mange, Telenor skuffer, står og greier, jeg vet ikke hva. Altså, men Telenor gjør det kjempe, men det er også veldig vanskelig å sammenligne, fordi skriverne på kontrakter i utlandet, og for altså, India og Sri Lanka, og Russland, og det er jo knallvanskelig. Altså, men hvis du skjærer alt til side, og tar et grovt blikk på Telenor, så gjør det kjempebra. Gjør de riktige tingene, er det riktige markedet og tjener penger. Men likevel så er aksjen da ned 2,5% i dag. Det synes jeg er litt rart. Og så den siste aksjonen jeg vil nevne, det er da vår venn REC, altså solenergiselskapet, som da faktisk er litt opp i dag, og har passert da emisjonskursen på 1,50, som var sånn, den var liksom, under det ville den aldri gå, og så gikk den langt under det, og nå har man kommet tilbake til 1,50 igjen, uten at det har kommet noen nye meldinger, jeg tenker du, men altså, det er noen som driver å spekulere i REC, og det er noen som ønsker at Spetalen, han har kjøpt seg opp for han pines, altså noen titalls millioner kroner, men man ønsker at han skal komme inn i styret, og være flink og lage et nytt seismikkselskap eller noe sånt også. Og det er nok til at daytraderne driver kursen litt opp. Tror du Spetalen takker ja?
Altså hvis han gjør det, så er han jo helt vill, spør meg. Han har ikke kallet egentlig. Ja, men å ta styrer, jeg skjønner ikke at han gjør det. Han er jo smart og hard og kald, så det skjønner jeg ikke at han gjør.